jeg har vært på festspillene I Bergen en hel haug ganger, og det tror jeg du også har vært, Christian. Så det veldig hyggelig at vi kan være her selv nå, som det digitalt. Christian Hadland og jeg har et fantastisk program her fra Lysøen med romantisk musikk. Starter med Beethoven og spiller mye Bull, Svensen, Grieg og Halvorsen, og jeg forteller historier om programmet. Så her blir det en konsert med mye romantikk og romanser. Alle stykkene vi spiller på konserten på en eller annen måte enten rent romantiske eller romanser, eller tilknyttet kjærlighetssorg eller andre deler av det romantiske livet.